Ja, nå står vi på Toppenhaugen Huseierforening. Det er et stort elbil-ladeanlegg med totalt 25 frittstående garasjerekker. Fordelen med det anlegget her er jo dynamisk lastering, der vi får brukt alt tilgjengelig effekt i anlegget. I tillegg så er anlegget tilkoblet borettslad, der forbruket på hver enkelt ladestasjon blir lastet rett opp i skyen, og hver bruker i anlegget blir fakturert direkte for sitt strømbruk. Ja, det er jo kjekt med den borettslad-appen, at man kan følge forbruket sitt. Får man noen regning da, hver en husstand for kun sitt forbruk. Så det er jeg veldig fornøyd med.